bare å løpe, hva? Maggot kalte meg Mark. Herregud, alle er bedre enn meg her. Faen, ass. Og det er folk overalt også. Nå prøver jeg å gjemme meg der i vannet her. Løper jo så tregt noen ganger nå. Jeg skjønner ikke hvordan de alltid ser meg, uansett. Dette er, tror jeg, den lureste måten å gjøre dette på. Jeg tror ikke den svømmer etter meg, akkurat. Hva er greidere? Nice. Jeg må gjemme meg da, nå begynner det å bli litt vanskelig nå. Nå begynner nivået å ta seg opp her. Det er kult. You there. Careful now. I'm here to help. Who are you? Well, just a messenger. Mr. Adams wants a word. What? Why? Well, you'll need to ask him that yourself. He'll meet you tonight near Faneuil Hall. I suggest laying low till then. Takk for tipset. Skaff meg andre klær, ass, faen. Du kan ikke gå rundt med indianerklær rundt i byen her. Hvis jeg er redd for at jeg ikke ser alle vaktene på kartet, så ikke sånn ut når jeg drar flykta fra dem. Da så jeg liksom bare noen av dem. Og det er sånn der ark, det der. Shit, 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 shit. Det er vakta, vet du. Helvete. Det har ikke bare fly forbi, da. Samme, da. Føler bare å komme meg bort der jeg skal. Shit, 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 shit. Fant meg? Nei. Jeg mistet han så fort. You're Achilles, boy. Connor, was it? I saw what happened at the townhouse. A fine mess that. Who are you? Samuel Adams, at your service. Achilles asked me to get you out of Boston. Explain. The whole city's looking for you. Stalks the streets, wanted in connection with the massacre at the townhouse. Citizens are advised to call the guards if they see him. £10 to whoever brings this madman to justice. What am I supposed to do? Lite ørentlass. Yeah. You can take down these posters for a start. Return to me once you remove the others. We can't be seen together until these posters are gone. Faen, det er vakter over hele bygget der, sånn. Jeg må passe meg. Å nei. Å nei. Å nei. De må ha sett meg. Uff, da er vi her igjen, da. Nå gjemmer jeg meg med folkemengden igjen, da. Klatre opp da, herregud! Å
Opp ned her. Han bare løper forbi. Halla. Burde godt ha tatt draktene til dem, sånn at jeg kunne gjemt meg bedre. Faen, dette gjorde egentlig dette spillet mye vanskeligere, da. Faen, hvordan skal jeg komme meg inn der og tatt ned der posteren? Det går ikke an å gjøre noen ting da, jeg blir sett uansett hva jeg gjør. Bare løpe. Enda en svær patrulje der oppe, faen. De er kjappe også, da. Vet du hva? Jeg får bare ta ned de posterne mens jeg blir jakta på, jeg. Tror du det er lurest? Så gud, la det gå inn og gjøre det på en annen måte akkurat. Sneaky, sneaky! Nei, jeg fikk ikke drept den, jeg trykket X da. Ja, samme det. Nå er sikkert hele byen etter meg snart. Hva er det? Ah, hopp over! Dette er Jack Sparrow i byen, ass. Faen. Hvor er det der posteren da? Hva er det? Nei, ta ned den da, ta ned den. Hva faen? Dette er intenst, ass. Kan jeg hoppe opp i den her? Nei, de så meg. Faen. Nå mistet jeg tid. Sånn. Løp! Åja, ok. Nå får jeg bli anonym, da. Håper du kan bare gjemme seg et eller annet sted, og så blir man anonym. Hvor er jeg nå? Inne et hus, jeg. Det har stoppet lyden i hvert fall, kanskje de ikke ser meg nå. Kan jeg møte den nå, tror jeg? Får bare satse på det egentlig. Au. Får knerte av vakta der. Tror han vakter rundt i hjørnet og patrullerer også? Faen ass. Det er det, vet du, men han patrullerer den veien, og det er greit. Men dette er intenst, altså, man driver å se seg rundt hvert hjørne og sånn. Hvor er han vakta der, da?
Oppe på taket, tenker jeg. Håper dette går bra da, faen. Nå går det bra, vet du. Ah, Connor. There you are. I'd like you to meet Cyrus. Cyrus? Is he the killer? Miley Cyrus? Tease. Cyrus is on our side, or rather, for the right price, he will be. Have you seen this man? Watch and learn. Oyez! Oyez! Word has reached us that the man responsible for today's shooting may have been in disguise. A wig and makeup tin were found near the scene of the crime. Witnesses describe a middle-aged gentleman of pale complexion fleeing towards the wharves, rifle in arm. Thank you kindly, Cyrus. Pleasure. Come on, then. There's still one last bit of work to do. Where are we going? To the printer. Incognito, ah, nice. Nå slipper jeg å drive og passe på det. They're made by a machine. We need to shut it down. Okay, chef. Ja, skal det gå, eller? Å, jeg skal gå selv. Jegere. Det er svensk nå, plutselig. I can go by rooftop and meet you there. No. Better you learn about the tunnels now. Tunnels? The Masons have a whole network of them under the city. They're quite useful when speed and secrecy are required. Okay. Oh, nei. Gå rundt i stedet. Han sneaky beaver, ass. Mye sneaking da, det er greit. Det er assassinspill da, altså. Skjønner jeg egentlig det. Hæ, hvordan er det? Kan du gå inn her? Det gikk i stad da. Gå rolig forbi her. Faen, dette er ekte, ass. Og så begynner det å løpe litt da. Nei, det funket da. Noen som skal få dødsstraff eller noe, siden det er trommer. Oi, ja. Ok, hvordan gjør vi dette? Får bare ta sjanse på at det går an å gå forbi her, da. Finnes det noen vei inn, eller? Oi, ja. Her må det drepes. Tunnelene da, hva faen? Han sa noe om tunneller, jeg vet ikke... Hvor kan de være hen? Han gammel er helt skutt i hvert. Oi. Åh, det går an å løpe også. Jeg trodde det var sånn... Fader løper jeg nå. Men jeg må komme opp på taket der på en eller annen måte.
Gjør vi sånn, ass. Shit, shit, shit. Damn, you bastard! Get down! Hold there! The bastard's over there! Ikke si at alle fant han, da. Åh, helvete. Nå er det krig! Nå er det krig! Hvor skal jeg gjemme meg, da? Jeg får gå ned og knerte dem. Sånn ordner vi biffen. Å, fy faen, for noe syke greier. Og så mange det kommer også, faen. Prøv å ta den som skjold. Nå er det her, nå begynner jeg å snakke. Øksa er rett ut igjen. Fete action-scener, altså. Oi, oi, oi. Krokan. Finish him! Sånn da. Hva skjer med han der kameraten da? Og hva står der? Sånn da, kom da. Sånn vet du. Ligger den bestredd. Hva? Hvor skal vi gå nå? Nede i hula. Åh, det er de tunnelene her han snakket om. Hvor er disse lampene? Der. Tenn fucker. Det er ikke mange fakler her da, hvor er det en? Bra, sånn detaljert. Altså. Rotter har jo... Bra dyr, det. Jeg fant exit uansett. Jeg følte ikke etter noen rotter, altså. Eller, det var kanskje ikke exit. Jo, det var det. Well, well. You were right. I apologize for ever doubting. No wonder Achilles has taken such an interest in you. Ars. I don't suppose lockpicking is part of your repertoire. Åh, jo da. Faen, altså.
mye av den der indianeren der kan, altså.